Proposisjonen foreslår å lovfeste en utvidet adgang for Forsvaret til å inngå kontrakt om tjenesteplikt for personer uten verneplikt og om utvidet tjenesteplikt for vernepliktige. Dette gjennom å endre gjeldende paragraf 25 i forsvarsloven. Komiteens flertall, medlemmene fra Arbeiderpartiet, Høyre, Senterpartiet, Venstre og Kristelig Folkeparti, støtter proposisjonens innhold om en utvidet adgang for Forsvaret til å inngå kontrakt om tjenesteplikt. Dette er viktige tiltak for å realisere målet i Forsvarets langtidsplan om økt bruk av reservister. Forslaget vil sikre en mer forutsigbar tilgang av kompetanse til Forsvarets styrkestruktur og unngå at viktig kompetanse går tapt for Forsvaret i planleggingen av den nasjonale beredskapen. Forslaget vil også innebære en mer forutsigbarhet for den enkelte. Stortinget har tidligere sluttet seg til målet om økt bruk av reservister til nasjonal beredskap og en revitalisering av reservistkonseptet. En tilspisset sikkerhetssituasjon og et endret trusselbilde har medført et økt behov for skjerpet beredskap, kortere klartider, samt en forutsigbar og fleksibel tilgang til sivil og spesialisert kompetanse til Forsvaret. Personer som inngår en kontrakt i tråd med forslaget, vil ha tilsvarende rettigheter og forpliktelser som personell som tjenestegjør med bakgrunn i den lovpålagte verneplikten. Det innebærer at de som kalles inn til ordinær og ekstraordinær tjeneste etter forsvarsloven paragraf 17 på lik linje med vernepliktige. Flertallet i komiteen foreslår å lovfeste at personer som har inngått kontrakt om tjenesteplikt, ikke skal anses som arbeidstakere. Dette vil gi de samme arbeidsrettslige status som for vernepliktige. Kontrakt om tjenesteplikt er typisk aktuelt for personer der rammene for verneplikten er uttømt, personer som har verneplikt etter forsvarsloven, eller der forsvarsloven setter begrensninger for innkalling til tjeneste. I dag er hjemmelsgrunnlaget for å benytte kontraktbaserte reservister i nasjonal sammenheng avgrenset til Heimevernet, og de aller fleste knyttet til Heimevernets innsatsstyrke. Det er et behov for å utvide adgangen til å inngå kontrakt om tjenesteplikt til å gjelde hele reserviststrukturen i Forsvaret. Forsvarets styrkestruktur, det vil si selve krigsstrukturen, består i dag av ca. 70 000 stillinger. Herav ca. 25 000 stillinger i det man kaller produksjonsstrukturen, det vil si de som daglig tjenestegjør i Forsvaret. Reserviststrukturen, de som til daglig ikke tjenestegjør i Forsvaret, består av ca. 45 000 stillinger og er helt avgjørende for å sikre Forsvarets kampkraft og operative evne. Deler av den aktive reserven vil være spesielt innrettet mot hurtig innsats og hurtig beredskap. Kontrakt om utvidet tjenesteplikt er således et viktig tiltak for å oppnå kortere klartider, økt utholdenhet og bedret operativt evne i hele Forsvarets styrkestruktur. Takk.